Herren være vi tikkun. Og let nokon ødel bygge. Herra var god himmelske fægir. Bør takkon der fyrir at tu av store nøy og miskontuine hever enda født okkon til livande vånar for oppreist Jesu Krist fra deion. Og vær byon til hjelp okkon vi heila andatunnen, at vi mer kjenna kraftena av oppreisten hansara, og samfellet i lujungon hansara, og få nøye til at liva ut til nudja levnaie, og såleis vinna fram til oppreisten terra selo, og hina evig og gleina tjatt her, for elskuliga son tøyn Jesus Krist var han Herre, som vi tar livor og rævor, og i einleika heilaja andans, ein sannor god om altor og æver atlar. Nøye være vittikon, og frigjør fra gode færgevaren, og Herren Jesus Kristi. Let noen bia. Gå gode himmelske færge, vi vil jeg bia til tøyn. Og som vi bia til tøyn, så vil jeg vidt eisne takka. Og lova til her. Du er en stor god, og du er en god god, og du tenker der av okkom. Atlar dier. Takk Jesus at du er føre fyrir oss samverska alt til gåa, tja taimon som elskar te. Gjev du okkon einfalda trygg og at du erst, at du høyrer og at du elskar okkon. Gå Jesus vet du mitt i middelen okkara vet du en sikning og trøst. Amen. Sigrid var født i Sumpa 14. november i 31. Så hun tatt jo ut i 90. Foreldrene var Elisabeth etla Bette, født Mortensen og Arjun, og Johan Kjerbo. Mamman Andais, hun var bare 1,5 år gammel. Johan giftest oppatter vi Hermanto, født Lisberg, ur familjen. Så omfram sine 2 syskjen fikk Jastrid Onnortrui halvsyskjen. Moverleis kommer Jastrid og Archer til atterfølge at vekse opp. Det var faster Jastrid Maja, sattne Maja Dalskær, som tok seg evne. Maja vært av bæra 16 år gammel, da han fikk hessa store og apert. 9 år gammel for Jastrid atter til Sumpa, til pappasøyn og fostermammo at være. 16 år gammel kommer Jastrid til Havnar, og for i husplass til Sofose Siversen av Skibasønnen og kona hans herre Sigrid. Om dette måned arbeider Jastrid eise som gongstjenta og Atrui og landsjukhusen. Og så var han eisene i handelen til Mammebachanen og Arjun Rikarde Mortensen. Jastrid heter Jørgen Enghammer i Havn. Han var ur Fuglafyr i 8 år. De giftest i Prestagæren og Fuglafyr i februar 1,5 og bosettest her i byen. De fikk 6 barn. Malena, Bircher, Regen, Kare, Conny, Kara, Conny og Majbrit. Jastrid gjør det strøyk. Hun fikk 16
om og bøtt, og 35 lengt om og bøtt kommet. Og de tjekker noe på i liv og sal. Og når fra bøttene og ungen kjenslene av sakne etter mammene, som ville gjøre bøttene og bøttene det beste hun kunne, nærvære og kærleika. Til minnast, hun hei atler føringardianar tja tikkun og i minnen. Tja bøtten søgnen, skal sagt, men eisne tja om bøtten og enda tja lenk om bøtten og verbøtten. Si så det. Og ikke vær nye skriva, heldur ikke telefonnumrene. Og vel tutti og teknist, Facebook, FaceTime, Snapchat, her er ikke kommet sjolver, iPad, ja, you name it, som det unge sier. Og vel fyllte jo vi, visste hvordan til ødel høtte det. Jastrid heie meiningar, vilja styrke, og djupa kjensler, for tog som hendte seg, føle væren. Og fyllde vi i tøyundun heima og ut i heime. Og da tok hjertet henne av suttja støvuna som hun vær her hunkur og nei roa. Og hun ville så fegen eisne gjøre mon og hesson høpe. Hese og tikkun, henne er kæro, hoksa hun Hun levde fyr tikkun, og hun bær fyr tikkun. Jeg stod være en godrøtjen kvinna. Heime oppvokster hennara var nek mest av kristne trunne, og papen, Johan, var eisne prædikemauer. Heima våre til lært at bia feivar. Senaste 20 årene kom Jastrid i Philadelphia. Her nøker av bøtten hennara trofast koma. Her har hun haft det godt. Hun fylte vel vi og gleddes antlige kjentingar reisende kring varspen godstjenester, møte og andakter. Og nå hun la sjuk av landsjukkerhusen og samkomma skipa i breibrøting og i stå vi hennara litt i hon hånd og synen opp til gods og takka i honom for alt. For alt det som Jesus har gjort for seg. Og hva at amma og lenk omma tikkara var glede er suttja tikkun, og hva at vi gjørst henne vel, nu hon var så ensamøll, og kreftene gikk undan, og hon vikna i alt meira. Hon elskar i tikkun, og tid henne. Han Jesus som helt om og lenk om tikkar oppe, vil eisne halda tikkun oppe. Og det er kvært så en hendur. Tid vita kvært møtte henne. Men Gud gav henne hjelp, trøst og styrke. Mammena miste Jastrid som det hørte om, og var sjakner om henne stårer. Mannen miste jo en eisne brottlige, en store skjelkur var dette. Vant undan jólun og i 44 har Jørgen sagt fra at du rævlig vannlokko som skaka i alla tjåuna, her en biler vid tjonon og trimon bøtnon var glino det og kongabrunne, og konan og tveia bøtnon drukna. Langt og etter smalt Jørgen og andeist. Jastrid var no åndsja, 43 var gammel, og utan åndsja pensjon. Hun får til arbeids ut at arbeid og være i køtsen av landsjukkerhusen og nøkker år, og sjåma seg med eisene. Og store var sakneren eisene av Missa Bircher, sonen som eisene får så brottlige og trist i 2014.
Og ser harst verda eisne a missa verdøtrena Jonrid, Kon og Reien i 2015 og versjonen Jens, mannen til Maleno i 2019. Jastri gjør det ikke imon av bøtnosynon og versinon og verdøtron. Og godt det eisne Reien at du kan fylja vi ur Danmark, kessa løto, en som ombebød og syskjen bæg i Danmark og Nyselande. Men vi vita, skriver Paulus og vil helsa tikkun vi hesson åren ur Romberga brevnen. Romberga brevet 8:28. Men vi vita at atler luter samverska til gåa tja taimon som elskar god. God tid. Hetta verir omtala som Bibelnar kronår inn i atla lojing okkara. Men vi vita at. Og da Paulus sier men, så har han sagt okkur beint framan undan. Og det som han sagt beint framan undan til at i vånene vi våre frelst. Vi trunni hava vi finnje vån at god er tjå okkur nu. Og god reiste tjå okkur okkara sørste stund. Og vi hava langt ut trunni finnje det av jeg løyve. Det nekka som langt nu. Og det nekka som ikke enn. Men vi vanta til vi vån til som kjemur. Men våna vi til som vi ikke suttja, ta boja vi ettertøy vi tålmov, sier han. Så gå tid, heve vån, halde fast ta vån til eget trunne. Og vi tålen, just som mamma, og værmamma, og omma, og lenge om at ikke det vær. Og så sier han negatret, Paulus, men som la kjemmer eisne anden veikleik okra til gåa, etla til hjelpar, til vi vet ikke hva vi skulle be om, så la som det eirar vi har gjørst, men sjálfur anden gonger og i forbund for okkon, vi er siande soffon. Størst det hetta. Jeg vil trunne eia vånene og kunne være tålen, men vi eisne finnes ikke heile anden. Og heile anden han beir og gjørsten okkar at han veit just hva ligger okkon av hjersta. Og han beir til feiren fyrir okkon. Men vi feirens asjon har vi eisne en forbedre. Jesus sjálvan, som gonger og i forbund fyrir okkon og hasat no sjálvan. Og så det Paulus sier, men vi vita at. Da vi såles kunne leva og i vån og i tålne og vi heila i andans hjelp, så vita vi neka. Vi da oppleva neka. Vi kunne sanna neka at god førefyre at samverska alt til det gåa. Det hesa trygg som Jastrid hei. At god førefyre og ikke bare førefyre, han gjør det til vi vita det at han samverskar alt til det gåa tja taimon som elskar han. Og god såleis balsigna tikkun til å halda fast hetta Jesus til i honom eia tid alt. Nekv hever Jastrid og i sin lenka løyve ver i jøknun. Og nekv møtte henne vigongt, ja, og motgongt. Men hun kjente at Gud var trygg for. Og hun kjente at Gud var førefyrig at venta sorg til glede. Han lever. Han som døye og reis opp lever. Og han lever fyrir tykkun. Og han lever fyrir okkon. Det var valgt dette året som det var sett og arskje. Nu skal du lukka finna det her.
Han gjør enklom sunnen på at varveita til, og så har jeg lagt merke til, og ødlån vevån tøynon. Og ødlån vevån tøynon. Vi takk og vi viring vilja at vi hesson åren løsa fri og minne om Jastrid Mario Enkammer. Lät nokkon begynn. Gå god og himmelske feir. Da byrja jeg så tullja vi sakne og løy vi hennare. Men du fylte hjärsta hennare vi hese visse. At du er nær, at du høyrer og at du elskar. Takk Jesus fyrir at sålas vil du eisne komme inn i okkara løy. Tog at du er god okkara og førefire er samverska alt til det gåa. Hjelp okkon til Jesus at elska te og fylgja te som vi eier. Gå i Jesus ver tjataimon som sitter etter vi sorg og sakne. Takk for at det gode minnene og alle de lærdommer som de var finnes. Gå i Jesus, takk for det, Jastrid. For lov hennara og vittnesbord. Amen. Så får vi da synja Jesu navnet aldri bliknar. Ja, lyser kvønt det og inn i ødelkår okkara. Lät nokkon synja, og etter det så kommer Thomas Jakobsen, fyrstøv med over Philadelphia, jeg sier noen år. Vi synja.
For 3 måneder siden døde mamma min, 51 år gammel. Og jeg minnes det var, vi hører jo anlåt daglig og utvarten nærre. Vi hører anlåt daglig og utvarten og angtøy så det anker som døyre 4 og jeg trus noen, og vi tok seg at til rungt affæra. Men så det anlåt som oppe i Forsen, 90, og vi tok seg, ja, til livsens gongt. Men knapt blir det mamma min. Og det det ikke tikkene. Og ta et tomrum. Og Jastrid fyllte en egg, positiva. Jeg kjente henne, som du nevnte, jeg kjente henne fra Philadelphia, men jeg snitt ikke noen tikkene, det kan familie, selv om jeg ikke kjenner familien så negg. Men å være prakkfullt menneske. Og jeg må si at det var en sånn glede at her var henne og jeg fellesskapet og i samkomne. Hun var så heit. Hun var fevnende, kærleksfull. Og det var en sånn frøye bare å prate med henne og merke djupdena og rymdena hvordan fevnt i ødel. Og som de nevnt her, familjen fylte og høykanek. Det var en sånn kærlighet og sånn frier og en stolthet. Og jeg kjente bare at det var rydgjødømme og i henne. Nå var han eldre og for meg, nå er jeg selv blevet synder eldre, men vi har vært nekvar i samkommet arbeid, og vi har opplevd avmyndelig nekvar brøytingar. Og jeg må si at vi undre mennesker som mammatikkere og ånder kommer opp i årene, og fyller vi eisen i brøytingene, og man brøyter støyl, og man synes ikke noe sanger, og hun fyller vel vi, og hun var vi i ødelen. Minst eisen vi hadde et avvist samstarv da, og Malene og Jens var i Kenya, og vi gjør jo Mudjasblø, som vi talte ut, så brenta jeg og Kording og Luther og sånne kasser. Og vi var ofte, vi var av ute i henne uipo, og hun var så ordentlig. Hun var så nasslet. Og alt var like ordentlig. Og det var like som det skal inn av henne, frigjør, kærleitje, en dård, og det var så pent. Og så nå i Berger nevnte jeg at vi var ute og vi kjenne av de sjukastovene og hadde brevbråding og sunke sanger sammen, og det var en standende god løt av. Men det var liksom et takksomme som vi kjenner fra Philadelphia, og som eisen her ute, hvordan takksom må være. Og var alltid vid det gode årene, og alltid jævlig. Og så da var jeg ute, og nå ble det nevnt, og Conny fortalte meg om det, at vi minst vi sunket sangen, så litt som en arm opp, og jeg tenkte ganske lyks, noen grupper for lykke å røres. Men så nevnte du for meg at hun har sagt at det var så god løte, jeg måtte litt arm. Og i samkomhøpet, nå i akkurat samkommet i Philadelphia, så kanskje jeg har det sint løvlig til først. Jeg synes jeg har løvlige sanger, vi kan godt klappe, og vi kan godt anke litt hoppe, og så videre. Men det gjør hun ikke. Hun var litt still. Men du merker bare hvordan hun var vi. Så det er ikke akkurat det at det handler om rørslim, det handler om hjertet. Hennes hjertet var fullt ivergivet til akkurat fellesskap i hver annan, og til at vi dyrker god sammen. Så jeg må bare si at jeg kjenner at håndleggene av hun og fjæren, det var så prakkfullt, så hun kom leiant inn ved omkring tikkene, og så sette hun seg sitt fasta plass, det var så røytstømme. Men nå hun fjæren til herren. Og så ber jeg hele andan, da vi avtaler at jeg skal deile litt år her ute. Jeg løyte, og ikke år i løyte, det står vi herrens opp, men det er stort år. Så sier vi hele andan gjør meg et vers til familiene. Og hele andan så trofast, han er så prakkfull.
Og så hørte jeg bare etter firmer, det verset som vi leser i Jesajas. Og jeg skriver om det nye. Man kvinna gløyma brøstava, så vi tok det. Ok, det er verset jeg skal leila. Jeg tok det som du pratet, men det ble vi å komme etter, og så tenkte jeg, ok, jeg må elde fære og lese det, og så leser jeg sammenheng. Og det får jeg lese for det kunne jo. Og her stender først, Sion sier, Herren har sviket meg, Herren har glemt meg. Og jeg også sier, vi kunne sagt, mennesker sier, de overgitt, og nok eisen i Astrid kommer ut nekvar imenske omstøver som kunne være trånkar, som kunne være trobler, og til nok mer så, akkurat har vi lært i det alt nå. Så sa vi, Herre, har du glemt meg? Har du slett ikke vidt til den? Og jeg husker om alle trånkene som mamma tikkere for røknen. Det har vært trånka løter av hva, mer så. Men så sier han hvor jeg og det tog en sitat han sier, Jesajas, man kvinna gløyma brøstavan så ut, så hun miskunnar ikke luftsfrukt søyne, og om så at det kunne gløymt, gløym ikke til. Og så stender, higg, og i båar hender munnar, jeg visste. Krosseren, Golgata, og det var henne. Hun heier evangeliet i seg, hun heier lov i seg, hun heier Kristus i seg. Hun åtte frien, og det er mestet, og det tar seg igjen. Hun åtte den frien. Men det var det som jeg vil gjerne gjøre tikkene, enkammer. Nå er det ikke alle enkammer til Meidelberg og forskjellige andre, men alle de som har trakkerne til Jastrid. Så leser vi her, og da falt jeg hette det som hele andre, jeg vil deile det vid tikkene, så stender det fantastisk. Det stender, og det er Jesaja som profeterer, han sier, bøten tøyne kommer rennand. Litt egenen og hikkrundan om det. De saunas i ødel somel. De kommer til tøyne. Så satt som i livet, sier Herren, skal du lete til utei ødel somel som prøye, og binda deg om til som bror. Vi sitter med firmer. Vi kunne fantasere med malen, vi vet det var fantastisk, men kongren er her. Og han utgiver en etter profetskår, så sier han, Jastrid, hikk enkammerfamilien, hikk. Hette det prøye. Hette det at du kan lete det ui. Hette det at du kan bruka, til å pynta det vi som bror. Og minne hennere som er her, til som vi er reisende, som nå er etter, jo eisne just hettar, at vi kunne sudja fruktene og rujtjedømme som er kommet og som er linkat til dette løyve som nå er nær til Herren. Så det er bare deilig at vi ikke kom tidligere bøttene som kommer rennande. Og hon og hennare mennene kunne leta seg ui tikkene ødel. Og vi stolt legge vysa til skru til rujtjedømme som er hennare og som er hennare. Ja, hun er skjermar, men hun er ikke vekk. Nei. Og ta vid. Vi tar han av en annen. Og vi skulle møte stater. Så all tid, eisende tid som er vi i strøymingene, enkammerfamilien, all tid som er knytt til, jeg vil si av ettergående, Herren har signet ikon og verveit ikon. Herren lät det anles ut lys evigt ikon og ikon nøyver. Og Herren lytte opp asjonsvinna, givet ikon, og givet ikon fri. Jeg har vært minnig om Jastrid, og jeg kan tikkere lov, alt sommer. Jeg vil Anna Mai og Nomi og Anfen og hjelpe meg å synge en sang som Jastrid har sunget mennkene sammen med oss. Vi får synge nå. Og eisen til at låta vi tikkere en sang som vi tar oss ikke sammen, vi Jastrid og i Philadelphia.
Og vekta teg og være av skal jeg takka til kun ødlån som møtt her til Gjerrafyrna til Jastrid. Hette det var sunt henne heier og taimon avværande samkjensel. Hjertaliga takk fyrir vekra Sanchin, Thomas og Anna Mai
og Nomi, og så eisne skilt jeg der anfinner spalte under. Vi byrja av vissa løtna med noen lovsånge, og nu hørte vi atter en lovsång. Da vi så les lovsånge gode, så gjør vi honom heier for det som han og som han har gjørst, eisne i lov i okkara, og tikkara, som du sitter etter, og i lov i hennara, som vi det fylltja. Takk öll sommer. Vekna korona blir ikke erve i det. Vi reisas nu, og beraren færa til kistna standa, og så synes jeg vi takk god for alt som hendte, som eisne marokna som en lovsanger, her vi utørselig for å takka gode, og tar vi koma til å sørste ørende, så vil kistan båren ut. Vi reisast.
Då sa jag